Hei, jeg heter Charlotte. Jeg lurer på hvor alle skattepengene våre går til. Jeg vet at Arbeiderpartiet vil øke skattene hvis de kommer i regjering. Hva er det de skal bruke det på? Skattepengene våre, det du og jeg betaler av inntekten vår, og det bedriftene betaler av overskuddet sitt, det går til det vi kaller velferd. Velferd, det er rett og slett skole, det er helse, det er hjem for eldre som trenger omsorg, det er nye veier, det er at du har telefondekning der du bor. Det handler rett og slett om hele hverdagslivet vårt. Gode skoler, god omsorg, at vi er trygge, at vi har et politi. Alle de tingene er vi med på å betale gjennom skattepengene våre. Så selv om skatt av og til kan føles litt sånn, ja, litt kjipt å betale, så er det veldig, veldig viktig. Og det ønsker også Høyre at vi skal selvfølgelig fortsette med, for velferd er viktig. Hei, jeg heter Fredrik, og jeg lurte på i forhold til sånn som når vi betaler årsavgift. Det er jo ufattelig mye penger som kommer inn, men så lite som blir brukt på det burde bli brukt på, i forhold til vei og det som det skal gå til, da. Så hvis vi sier at vi er liksom Norge, nei, verdens rikeste land, men de har jo bedre veier langt ute i Gok. Det synes jeg er et veldig godt spørsmål. Jeg har lyst til å svare at endelig gjør de det, for i 2016 var første året at samlet bilavgiftsnivå var lavere enn investeringene i nettopp samferdsel. Så det går rett vei. Vi har også senket årsavgiften i denne perioden, og jeg tror jeg kan love at Høyre kommer til å jobbe for at de avgiftene som er relatert til bil, de skal brukes til samferdselsinvesteringer også i fremtiden. Hei, mitt navn er Alexander, og jeg lurer på om dere vil fortsatt vil støtte kulturlivet, teater, film, dans og så videre. For Høyre så er frivillighet viktig, enten det er kulturliv, idrett, foreninger og lag og organisasjoner. Tilsammen får de flere milliarder kroner over statsbudsjettet, blant annet gjennom at de får tilbake moms, og at de får hjelp til å bygge anlegg og andre ting. Ja, det kommer vi til å ville støtte i fremtiden også. Kultur og frivillighet, det er limet i samfunnet, det er det som holder oss sammen. Det er det som er det lille ekstra. Det skal Høyre selvfølgelig støtte også i fremtiden. Hei, jeg heter Marianne, og jeg lurer på hvorfor det ikke fokuseres mer på forskning. Under de siste fire årene, det er ikke så gøy å snakke om historie, men jeg må skryte litt da, så har vi for første gang økt bevilgningen til forskning veldig mye, og vi har også fått ros fra forskermiljøene for at endelig så prioriteres forskning. Og vi har også sagt at av de store pengene vi har, nemlig oljeformuen vår, så ønsker vi å bruke mye mer av pengene til forskning også i fremtiden, for vi må finne ut de smarte løsningene. Hva skal vi leve av i fremtiden når vi ikke lenger skal leve av olje? Da trenger vi gode forskere som finner smarte løsninger. Du som ser på akkurat nå, den jobben du skal ha i fremtiden er kanskje ikke skapt ennå. Det er det forskerne som skal være med å gjøre. Vi prioriterer forskning. Hei, jeg heter Kristin, og jeg lurer på hvorfor det ikke er mer fokus på utslippene fra husdyrproduksjon når det er snakk om å redusere klimagassutslipp. Å redusere klimagassutslipp er noe alle politiske partier er enige om er viktig og kommer til å bli viktigere og viktigere fremover, både i lille Norge, både i den lille kommunen der du bor, og også i hele verden, men vi må ta vår del av ansvaret. Landbruket står for en stor del av utslippet, og jeg opplever at bøndene og bøndenes organisasjoner er med på dette. Men det er klart det er tøft, for du skal drive samtidig som du omstiller deg, men jeg er helt sikker på at bønder og jordbruket kommer til å ta sin del av klimagassutslippskuttene, blant annet ved å se på hvordan de transporterer fôret, hvordan de transporterer dyrene når de skal til slakteri og så videre. Her er det mye å hente. Men å slutte å spise kjøtt er nok ikke løsningen. Hei, jeg heter Iben, og jeg lurer på hvorfor vi må skyte ulv. Vi har bestemt i Norge at vi skal ha et visst antall ulv. Vi ønsker ikke å kvitte oss med ulven, men vi ønsker heller ikke at det skal være ulv overalt, fordi det blant annet er en utfordring for de som driver med å ha dyr på beite, altså for eksempel sauer som går fritt i naturen om sommeren. Derfor har vi satt en øvre grense på hva vi mener er riktig antall ulv i Norge. Nå er det mange flere ulv enn det, og Høyre mener at vi derfor skal følge Stortingets intensjon og vedtak, nemlig å skyte flere ulv enn vi gjør i dag.